Harald, du har et litt lengre dikt, som også er en slags trosbekjennelse. Ja, jeg prøver å anbefale folk å stemme på brandvesenet. Ja. Synes det er fornuftig. Ja. Hvis man ikke har noen andre partier. Ja. Jeg har kalt det en slags stemmeseddel, da. Stem på havet. Stem på vinden som styrer bølgene og former skyene. Stem på havets plankton og valenes kjærlighetskonserter. Stem på skrei, sild, sei og lodde. Stem på grunnfjellet. Stem på svaberg og tankefulle utsikter. Stem på grunnvannet og mosers lag på berget. Stem på dype daler, tonene som trompeter av bygg og vete. Stem på ballblom, barlin, kålrot og poteter. Stem på skogen. Stem på kjern med abbor, sik. Stem på Nordkapp, Son og Melsomvik. Stem på byer med trær rundt alle hus og solsikker i kjørebanene. Stem på langsomme biler med blomsterkasse på taket. Rødkløver og løvetann i hjulene og solskinn i lyktene. Stem på veiarbeiderens ansikt av pergament fordypet av hieroglyffer. Stem på hans armer av treskur i solsvidd akantus. Stem på murerens balansegang med stein på stein. Stem på hammeren som slår inn sine argumenter for en fremtid med hverdager, kjærlighetssøndager, barn og sirkus. Stem på bondens seige hav, som syder mørkt av møkk og metemark i bølgeskavl på skavl bak traktoren. Stem på samer, kvener, kvinner. Stem på Blomsterole, Engmarie, Eplanton, Guri Fagergås og Vidar Vannmann. Stem på dem som lever her om 100 år. Stem på din sønnesøns gråt. Stem på din datterdatters første smil. Stem på dem som aldri får fred, før verden blir en munnfull fredeligere. Stem på brannvesenet, som prøver med et sukk å slukke helvete.